Jeg skal vise dere hvordan dere logger og hvordan dere installerer Office 365 og Skype for Business. Så da åpner dere et nettlesevindu, Chrome eller hva det nå er, og så går dere på adressen office.com. Så tar jeg enter, og så ser det sånn her ut, og jeg klikker på logg på. Og da kommer det opp ansatte eller elev. Her er det snakk om altså dere som elever klikker på elev. Jeg som ansatt må klikke på ansatte. Så blir jeg spurt om passord. Dere får en sånn fade-login, og så logger dere på. Dere kan gjerne si at dere vil forbli pålogga. Ja, det er ikke så nøye. Og så skal dere få noe som ser litt sånn her ut. Og da ser dere oppe til høyre her, så står det 'installere Office'. Så dere velger det, og så går dere på andre alternativer for installasjonen. Og så velger dere her denne ruta oppe til venstre, 'vis apper og enheter'. Og så kan dere begynne med å installere Office, og dere velger språk og versjon. Og så skal jeg vise dere nå, for det er to versjoner, 64-biters eller 32-biters. Så da må dere vite om det er PC-avhengig, det her, altså avhengig av hvilken PC dere har. Så hvis det er en nyere PC mindre enn 3 år, så er det nesten helt sikkert 64-biters. Hvis det er litt eldre, så er det litt usikkert. Men for å finne ut av det, så kan vi trykke på start her nede til venstre. Det kan være det ser litt annerledes ut hos dere. Så skriver jeg 64. Og da ser dere jeg har en engelsk versjon av Windows, men dere ser det står See if you have a 32-bit or 64-bit version of Windows. Så forhåpentligvis, hvis dere har norsken, så står det sikkert Se om du har en 32-biters eller 64-bit, altså 32-bit eller 64-bit versjon av Windows. Jeg klikker på det, så får jeg opp en rekke ting om min PC. Og der ser dere nede her System type 64-bit operating system. Så jeg har en 64-bit. Og der kan dere se da hva dere har, og så velger dere det som er rett her. Og så er det bare å klikke på 'installere Office', og så kommer det laster ned ei fil, og dere må klikke på den fila, og så setter det i gang installasjonen. Jeg kan vise hvordan det ser ut. Det kommer opp en sånn her boks som forklarer hva dere skal gjøre, og så her nede til venstre så driver den og laster ned. Nå er den ferdig å laste ned. Jeg kan klikke på den, så setter den i gang. Jeg skal ikke gjøre det nå, for at jeg har det allerede installert. Så ser dere i steg to, så kommer det opp en boks som spør ja eller nei. Dere svarer ja. Og så kommer denne Office-boksen som driver og installerer, og det tar sikkert litt tid. Når dere er ferdig å installere Office, så kan dere ta Skype for Business. Og der velger dere hvilket språk dere vil ha. Dere velger igjen versjon, 64 eller 32. Og så må dere være nøye på å velge Skype for Business Basic, ikke Skype for Business 2015. Så pass på at dere velger den. Og så installerer dere Skype, og det fungerer på akkurat samme måte som når dere installerer Office. Og det er altså Skype for Business. Så dere ser når dere installerer Office, så får dere vanlig Skype. Så dere får en vanlig Skype og en Skype for Business, og når vi skal kommunisere, så er det Skype for Business dere må bruke. Hvis jeg trykker her nede på min PC på Windows-knappen, og så skriver jeg Skype, så kommer det opp Skype for Business. Det er den første som kommer. Det er for at det er den jeg bruker mest. Og så kommer det vanlig Skype under. Dere ser det, ikonene ser nesten likens ut og sånt, men det er to forskjellige programmer. Og det er kun med Skype for Business at vi kan kommunisere med våre Tromsø-kontoer. Så dere må passe på at det er den dere bruker. Det var det. Da får dere lykke til.